er så trist, fryktelig trist, sikkert og visst. Alle de andre har rømt av sted, og uten at han fikk bli med. Men når de så kommer hjem igjen, hvem er det da som kan helt slippe skjenn? Jo, det kan bare lillebror, og bare, bare han. Det er det bare lillebror og ingen fler som kan. Kari og Mari er alltid så kry, fryktelig kry, fordi de kan sy. Men triller en snelle fra bordet, da er lillebror svært god å ha. Vips under senga med veldig hast, uten at pumpen blir sittende fast. Og det kan bare lillebror, og bare, bare han. Det er det bare lillebror, og ingen flere som kan. Pelle har lagd seg et hus av bar, inni et snar, fått lov av far. Der møtes guttene klokka tolv, med klubbe og stor protokoll. Taket er lavt, de må stå på kne, nei, ingen av dem kan stå rett opp og ned. For det kan bare lillebror, og bare, bare han. Det er det bare lillebror, og ingen flere som kan. Kjell kan nå tegne så fint og så flott, fryktelig flott, hytter og slott, busser og biler med lasteplan. Men vet du hva lillebror kan? Han kan nå tegne en krusedull, og tydelig se det er sau som har ull. Det kan bare lillebror, og bare, bare han. Det er det bare lillebror, og ingen flere som kan. En gang blir lillebror voksen og stor, fryktelig stor, større enn mor. Da skal han lære seg hvert et gram av det som de kan alle mann. Lekser og leker av alle slag, men dette som lillebror greier i dag.